Viking som tapte for Lillestrøm i serieåpningen. Han hadde nok 2-3 sommerfugler i magen, Arne Lars Nøkland, i debutkampen som vikingtrener på heimebane, med over 13 000 kravstore rogalendinger på tribunene. Og første omgang gav også grunn til uro for vikingtreneren. Sjeldan har vi sett et mer tafatt vikinglag enn det vi gjorde i denne omgangen. Nå var heller ikke Start mye å skryte av, men laget produserte i alle fall et par-tre halvsjanser. Men i skåringshumør var ikke sørlendingene, selv om både vær og bane var glimrende. Så etter knapt 39 minutter, langt utspill fra Lars Gaute Bø i vikingmålet. Gunnar Aase får ballen, og han tek korteste vegen mot mål. 1-0, og endelig noe å juble for. Og dagens viking ble både klappet og kysst av både trener og lagkamerater. Vi er over i andre omgang, og vikingmålet fra første omgang hadde tydeligvis gjort spillerne godt. Gaute Johannesen får ballen ute på venstre sida, og han sender i veg en mellomting mellom pasning og skåt, og Frode Olsen må virkelig vise hva han er god for. Kampen mellom Starts Frank Strandli og Vikings Roger Nilsen var i møtesett med stor interesse. Og her får vi et dømme på hvordan det gikk. Roger Nilsen bommer totalt, og Frank Strandli takker, og det står 1-1. Og la oss få den situasjonen opp igjen i sakte film. Den, Roger Nilsen, den kommer ut til å minnes en stund, og Kent Kristiansen kan heller ikke gjøre noe for. 1-1, altså. Børre Mainseth og Viking fikk det nå virkelig travelt, og Startforsvaret ble sett under hardt press. Mainseth får lagt inn, Gunnar Aase stusser til Egil Østenstad, som halvhjertet bare får nikket ballen, og Frode Olsen slår til hjørnespark. 10 minutter igjen å spille. Viking presser hardt for å få vinnermålet. Roger Nilsen har hjørnespark og følger godt med. Ballen går både i treverk og lang strek, men i mål ville han ikke. Og som i fjor så enda møtet mellom Viking og Start uavgjort. Den gangen stod det 0-0, i dag 1-1. Men 0-0-kamper trenger ikke nødvendigvis være dårligere av den grunn. Det lærte vi i alle fall på Stavanger Stadion i kveld.